I denne videoen her så skal vi snakke om verktøykassen, eller toolbar som det kalles på engelsk. Her finner du alle de elementære verktøyene som bygger opp Photoshop. Markeringsverktøy, kloneverktøy, skriveverktøy og så videre. Det første du bør lære deg når du ser på verktøylisten er at det finnes noen skjulte verktøy. Alle verktøyene som har en pil for siden av seg, har skjulte verktøy. For å komme til disse her, venstreklikker du på et verktøy, holder inne musetasten helt til verktøyet kommer fram. Ganske enkelt. Sånn så det. En annen viktig ting å kjenne til er snarveiene til de forskjellige verktøyene. Men ta det med ro, du trenger ikke å pugge alle disse her med en gang. Det er litt vanskelig. Det kommer automatisk. Det eneste du trenger å vite er at når du hviler musepekeren over et verktøy, kommer det fram en tekst som forteller deg hva verktøyet heter, og i parenteser står snarveien til dette verktøyet. Som for eksempel Gradient Tool. Parentes står det en G. Denne snarveien her kommer også fram hvis du holder inne, så ser du her. Her står det òg en G. Så det er ganske enkelt å lære seg disse snarveiene her hvis du bare husker på dette. Som jeg har nevnt tidligere, så forandrer altså verktøyinnstillingene seg ut fra hvilke verktøy du har aktivert. Dette er viktig at du kjenner til, slik at du ikke blir forvirret om noen av verktøyinnstillingene ikke er der når du trenger dem. For de forandrer seg som sagt ut ifra hvilke verktøy du har aktivert. Helt til slutt ønsker jeg å presisere fordelen ved å innimellom tilbakestille verktøyinnstillingene. Sånn at det ikke oppfører seg veldig rart. Hvis de oppfører seg veldig rart, så er det i hvert fall en fin ting å gjøre det. Så for eksempel hvis jeg forandrer litt her, sånn som det. Så kan det være lurt å tilbakestille dette med jevne mellomrom. Og for å gjøre det, så går du opp her, uansett hva verktøy du har aktivert, høyreklikker og velger Reset Tool eller Reset All Tools. Det er hvis du vil tilbakestille alle verktøyene. Veldig greit å gjøre med jevne mellomrom, tro meg. Og mer informasjon om alle de forskjellige verktøyene og hvordan du bruker de kommer i løpet av dette kurset. Så det er bare til å glede seg. Vi fortsetter i neste video.